Hvis du skulle få muligheten til å skape en ny norsk spillefilm, hva skulle den handlet om? Det var vanskelig sånn på sparket. Ja. Kanskje en action-sak. Actionfilm, ja? Ja, hvorfor ikke? Hvordan starter denne actionfilmen? Mord, kanskje? Etter hvert et mord, ja. Hvor er det mordet her har funnet sted? I hjemme til den avdøde. Ja. Hvor er det en hvor slags leilighet er det? Det er en vanlig treroms. På Stovner. Hva er det etterforskerne finner som setter dem på sporene? Ja, hva er det? Ja, det kan jo være et papirark med en tekst, et bokstav, et eller annet, så vedkommende fikk telle oss i siste sekund, og så skrive ned. Oh, ja. Og når de oppdager dette, hva sier de høyt da? Ja, de må jo si at det her må undersøkes nærmest. Vi er inne på labben, skriftekspert og litt forskjellig sånt. Må ta oss og se på saken, og så se om det er noe i leiligheten som kan sammenlignes med den skriften, for eksempel. Hva er det står på lappen? Det kan stå «Jeg tror», og så en bokstav som ligner på en C. Hva er det drapsmannen gjør parallelt med etterforskningshistorien? Prøver like så lavt som mulig i terrenget. Hvor oppholder han seg? Han oppholder seg sannsynligvis i sin egen leilighet. Hva slags leilighet er det? Det er en ganske vanlig treroms det også. Det er en ting som binder drapsmann og offere sammen. Hva er det? Kanskje en pose med ekstasi som ikke ble betalt skikkelig for. Ok, da har det tydelig vært en ekstasi-handel som vi får da se som et slags flashback. Hvordan foregikk denne handelen? Det er jo vanlig de møtes på jernbanetorget også. Hva sier de til hverandre når de møtes? Nei, han spør om du trenger du noe for tiden, eller noe sånt. Hva svarer han da? Han svarer... ja, ok. Litt, jeg går aldri med noe sånt på meg, så vi møtes på Café Godkoppen og overdekk. Ok, de møtes på Café Godkoppen. Hvordan er det møtet foregår? Ja, nei, det er han som skal ha sett med kaffekoppen, og han andre kommer inn. Og så blir det en slags deal hvor at kontantene mangler. Og så sier han velkomne at vel, du får de om en times tid, eller et eller annet sånt. Skal bare også, eller, ja. Skal bare inn, nei da, det går ikke an. En time går... To timer går, til slutt så skjønner selgeren at han ikke får pengene og møter opp i leiligheten. Han river opp døra. Hva sier han til han med ecstasy? Han sier i utgangspunktet at hvor er det blitt av betalinga? Og så blir det da en krangel om hvor mye det var og hva prisen egentlig var. Og så til slutt så skjer det fatale. Får vi da se mordet? Nei, vi får jo se et høret stønn, og så noen som ramler, og så litt buller kanskje, og så en som går ut av leiligheten. Kan vi få høre dette stønnet? Hvordan høres det ut? Noe sånt. Kjempebra. Ja. Og så ser vi da at... At vedkommende siger sammen. Og så at han finner et eller annet, og så får gjort de bokstavene også det siste. Nå må jo før eller siden snart denne drapsmannen blir konfrontert av mesterdetektiven, regner jeg med. Ja. Hvordan skjer det? Nei, det skjer jo bare ganske enkelt at han går til en adresse, og så konfronterer han med fakta og bevis og i det hele tatt det han har, og så blir det en tilståelse til slutt. Hva sier morderen i det han overgir seg? Ja, det måtte skje. Ja. Og da sier detektiven? Ja, jeg visste det. Hva skal den filmen hete? Mordet på Stovner, var ikke det det var?
Olsen! Mordet på Stovner, var det ikke der det var? Jo, det, nei, mordet på Stovner. For det var vel der leiligheten var. Tusen takk for at du har hjulpet oss. Kanskje det kommer på siden her deg snart? Tviler på det. Du tviler? Ha det!